Programmet presenteres av Sparebanken Møre. Programmet presenteres av Carwash. Programmet presenteres av Langvass. Programmet presenteres av Intersport. Med en nyansatt sportslig leder kan KBK på mirakuløst vis redde plassen i Eliteserien. Velkommen til Indre Bane. Eirik Hoseth, velkommen til Indre Bane. Takk. Du har jo hatt en spennende reise fra egen fotballkarriere som de fleste kjenner til. Veldig, altså, du er jo en Kristiansunder, men vil jo nesten si at du er en Ålesunder. Jeg har nå bodd i Ålesund og Sunnmøre i over 20 år. Ja. Så det er noe litt sånn, du er noe litt sunnmøring også, men det er klart, man er jo nordmøring i bunn uansett. Det er jo sånn det er, der man kommer fra, det er man ekstra glad i. Ja, det skjønner jeg. Men vi her i Ålesund kjenner deg som en OFK-helt. Du var jo med på oppturen, og så fikk OFK opp i Eliteserien. Åpningskamp, altså den legendariske åpningskampen, den husker ja. Jo vi to spesielt godt. Selvfølgelig. Ja. Skåret mål der som avgjorde kampen helt på slutten. Det var jo en fantastisk opplevelse. Og jeg vil vel tro at Ålesund har knyttet deg tett til hjertet. Du har jobbet her i mange år. Men hvordan føles det nå komme hjem? Nei, det var spesielt å forlate Ålesund sånn jobbmessig da. Nå bor jeg fortsatt i Ålesund, og det ser ut som man skal gjøre det videre nå, men jobbmessig så er jo Kristiansund som gjelder nå, og det var litt spesielt å forlate Ålesund. Jeg hadde jo etter hvert da også begynt i OFK gjennom damesatsingen av der, og det er ikke noe tvil om at OFK og Ålesund og Sunnmøre står sterkt hos meg. Det skal vi ikke legge skjul på. Så, og andre klubber på Sunnmøre og veldig flotte folk her, så det er, ja, det er fortsatt fornøyd med å bo der jeg bor. Ja, vi kan jo summere litt opp for de som ikke har helt kontroll. Du startet jo i KFK, Kristiansund fotballklubb. Ja, det stemmer. Det eldste klubben i Kristiansund, så gikk jeg jo til Klausenenga enn 3 år, og hvor vi kom oss opp i det som i dag er Obos-ligaen, eller første divisjon den gangen da. Og havnet etter hvert på Sunnmøre i 2001. Så. Ja. For da var det OFK? Da var OFK frem til litt starten av 2006, og så ble det en 3 flotte sesonger ut på Hødvold og Ulsteinvik. Og så hadde jeg ikke mer kropp til, og hadde ikke så sterk kropp som det er, så de gode genene hadde jeg ikke, men, og da var jeg bare etter hvert å gi seg, så da ble det jobb i en fantastisk klubb, Herd. Så hadde jo nesten 12 år der som daglig leder og sportsleder, og det var jo en utrolig flott tid da. Ja. Og du var ikke bare sportsleder, vi har jo spilt noen kamper sammen i Herd også, så du ga deg jo ikke helt. Neida, det var den gangen han, jeg var jo sånn supersub da, så var jo hver gang han Rune Ulvestad som var trener, hver gang han manglet litt folk, jeg skjønte jo litt tidlig i uka da, så kom han jo inn på kontoret, og liksom, ja, hvordan er det med deg, nå skulle være med å trene litt og spille, da var det noen skader, han manglet litt på elveren sin, så da skjønte jeg, det var ikke så ofte da, men en gang iblant, så var jeg sånn, så ja, du Ulvestad spilte jo på Herd, og vi rykket vel opp og gjorde det ganske bra der, frem til 2010. Det var jo noen suksessrike år også for Herd, så du var jo med på den oppturen. Etter det så gikk du jo, altså du var jo dagleder der, sportsleder, spiller, alt mulig i Herd for så vidt. Ja, gjorde vel det meste av arbeidet der. Ja. Så gikk jo veien videre til Fortuna, som du også har vært dagleder for, og jobbet for kvinnefotballen i distriktet også. Litt. Ja, jeg begynte jo med jobben inn mot jentefotballen og damfotballen allerede i 2015, litt inn mot bylag og kretslag og gjennom landslagsskolen i kretsen, og ble veldig fanget av det. Mye av årsaken er at man snakker om like muligheter, men det var så langt unna like muligheter som man kunne få det. Og da ble jeg veldig engasjert i å prøve å være med å bidra til at det skulle. Vi skulle prøve å gjøre noe med det da, så det var mange dugnadstimer med det arbeidet, og det endte jo opp, litt overraskende for min del, men det endte jo opp at jeg startet i Fortuna da i 2019. Ja.
og på en måte var med og bygde opp det samme med veldig mange andre dyktige folk. Og vi fikk OFK på banen og fikk med mange samarbeidspartnere og kretsen med toppfotballprosjektet, som i dag ser et lag da med OFK Fortuna som hevder seg ganske godt i første divisjon og har veldig gode forutsetninger for å kanskje ta et steg videre da, etter hvert. Det håper vi da. Hva skal til for å få et topplag på kvinner på Sunnmøre? Altså det første jeg så var snittalder. Det var jo et juniorlag, veldig ungt lag. Og det første vi måtte gjøre var å prøve å gjøre noe med snittalderen, få tak i noen litt eldre spillere som hadde litt erfaring, for å få den rette dynamikken og balansen i gruppa, det var selve spillergruppa da. Men så er det mange ting rundt også med profesjonalisering, godt samarbeid med klubbene rundt, kretsen, kom jo på banen med det toppfotballprosjektet, og etter hvert, ikke minst da med at OFK også og inngikk en samarbeidsavtale med Fortuna, det var helt avgjørende. Så og det var ekstra gledelig at på en måte min klubb OFK den gangen valgte å ta det steget da. Det synes jeg var fremtidsrettet, og jeg tror også OFK er veldig glad for det i dag da. Ja. Men sånn, når vi prater litt om kvinnefotball, mener du at det har vært avgjørende for kvinnefotballen generelt at de fleste toppklubbene også satser på kvinnefotball? Altså de fleste toppklubbene gjør det, Vålinga, Lillestrøm, Rosenborg, altså Tromsø, det er flere og flere som Brann ikke minst, altså. Ja, det er klart for å få løftet spesielt økonomien da, og det kommersielle her, så det har vært helt avgjørende. Det er jo for eksempel Brann, eller den gangen Sandviken, hadde jo i 2017 et budsjett på rundt 3-3,5 millioner. Og nå er vi i 2022, og de er sikkert opp mot 20 millioner. Og det er klart effekten av å få Brann inn der er stor, og det samme så vi med og effekten med å få OFK. Vi gikk jo fra 1,5 millioner i budsjett, og nå er vi vel rundt i OFK Fortuna. Siden fortsatt vi er da, men i OFK Fortuna så er det vel rundt 6 millioner i budsjett. Så det er klart man får en effekt der da, og så forstår omgivelsene og samarbeidspartnere at skal det bli toppfotball på kvinnesiden, så må man legge litt ressurser i potten. Ja, og så er det jo gledelig å se at supporterne også, altså, det skaper jo litt mer blest rundt kampen også, for det blir jo mye av de samme supporterne som heier på herrelaget som også er der på damekamper også. Ja, det var jo fantastisk i fjor med de cupkampene vi hadde på Aksla, med Ålesund support og Stormen som laget en atmosfære, så var det helt rå da, og de bidrar mye mer enn de tror, for at det går rett hjem i hjertene til jentene, og det gir dem inspirasjon til å kunne satse virkelig på det, og legge alt i potten for å bli profesjonelle idrettsutøvere. Ja. Du pratet litt om det i sted, altså dette, altså, det er jo et fotballfylke uten like, vi har jo per nå, altså, tre elitserielag, Hødd har kommet seg opp i Obos-liga, Brattvåg i 2. divisjon, vi har seriemesteren, altså, så nå gjenstår det jo, altså, din jobb i KBK nå, berge KBK, og det ser jo lysere ut nå enn det har gjort på veldig, veldig lenge. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men det nærmer seg kanskje en sånn great escape, selv om det er noen tunge tak som står igjen da. Vi har løftet virkelig tungt oss sammen opp i Kristiansund og Nordmøre her, Fra våren og sommeren av. Det har vi virkelig gjort, og vi sto jo med lite poeng halvveis, så det har vært, har ikke vært mye i Ålesund for å si det sånn, men jeg har vært stort sett oppe i Kristiansund og levd i en beintøff boble, for vi skal avslutte som et vinnerlag, uavhengig av om vi rykker ned, så skal vi avslutte som et vinnerlag og vise hele fotball-Norge og Nordmøre at vi er gode nok, og det synes jeg at vi er ferdig med å gjøre, men nå og er vi jo plutselig litt nærmere også, da. Og da stiger jo liksom forventningene og spenningene også. Så nei, men det er to beintøffe kamper igjen, og eliteseriekamper. Det har jeg funnet ut med å sitte ringside, at det er så små marginer som skiller, at du lever liksom helt på kanten, ja, hver eneste kamp. Ja, det må jo sies å være et sjakktrekk fra KBK å ansette deg. Før du kom så hadde de jo knapt nok et poeng, etter det så er det jo plutselig, ser man lys i tunnelen. Ja, du får sagt det, Lasse. Nei, det er jo hyggelig det at du sier det, men jeg tror ikke at jeg skal ta noen sånn kjempeære for det.
Det alle som kjenner meg vet hva du får. Det sikkert flere som, eller mange som mye mer talentfulle enn meg, men utholdenhet, innsats og det å legge alt i potten for å få etter, det ikke så veldig mange andre som gjør noe bedre i hvert fall. Så jeg tror jeg i hvert fall har bidratt med et enormt engasjement, og sikkert vært med og satt fart på noen prosesser, men så er jo først og fremst verdiene til klubben KBK som gjør at de har vært i stand, og vi har vært i stand til å snu det da. Det er noen solide verdier i bunnen der, som egentlig er hovedårsaken, sånn som jeg ser det. Så du er vel rimelig spent, som selvfølgelig alle andre i klubben, men hvordan din arbeidshverdag blir videre, vil jeg tro? Jeg føler jeg står litt i stampe nå da, føler at du er... I min jobb nå så føler jeg at jeg veldig på etterskudd i den situasjonen vi er i. Vi har skiftet spillesystem fra 4-3-3-4-2-3-1 til en trebackslinje 5-3-2. Det er jo ett element oppi det. Vi er jo i rød zone. Vi har utfordringer med økonomien, selv om jeg kan kanskje forsiktig melde at der er det litt lys i tunnelen nå. Og det er så mange som er glad i KBK at det skal vi få til. Og så har du avklaring av hvor skal vi spille neste år. Er det Obos-ligan eller er det Eliteserien, så du føler deg veldig på etterskudd da, det gjør det, men det er kanskje naturlig at det blir litt sånn også. Så har vi relativt, altså alt er relativt, men vi har ganske mange spillere fortsatt på kontrakt for 2023 da, så det er ikke noe sånn, det bringer ikke under føtteren på oss, uansett om vi skulle stå eller rykke ned da. Nei, og så er det litt sånn, sesongen kan jo bli lang forhåpentligvis. Ja. Hvis det blir kvalik, så er det jo altså, da blir jo sesongen forlenget, og det også er jo litt sånn vanskelig å planlegge både ferie for spillere, ferie for dere ansatte og så videre. Så det blir jo, det er jo to spennende runder nå, men det er jo bare to poeng opp. Sandefjord skal til Molde, vet jo rivaliseringen her i fylket mellom KBK, Molde og så videre, men nå er du litt avhengig av hjelp av Molde. Ja, vi får ikke gjort så mye med den kampen som er i Molde, og vi har bestemt oss litt for at vi skal kun jobbe med det som vi kan få gjort noe med, og det er jo neste runde hos Sarpsborg. Men det er klart, når jeg er her så må han jo svare litt da. Så jeg har jo veldig god tro på at Molde gjør jobben, og de skal vel få utdelt medaljer og skal, ja, forhåpentligvis kanskje fylle opp stadion sin igjen. Så Molde er såpass profesjonell at det tror jeg ikke Sandefjord får noe enkel match da. Men hvis Sandefjord er så god at de tar poeng eller slår Molde, så kan vi ikke gjøre noe annet enn å applaudere det. Men det er det som er med Eliteserien, og spesielt i slutten av en sesong, så er det en tendens til at det skjer ting. Og så håper vi at trenden fortsetter, at det skjer noe helt spesielt med KBK som det kanskje er ferdig med å skje. Men vi har to beintøffe kamper igjen da. Ja. Og det er som du sier, Molde er jo sånn som dem har fremstått i år, såpass profesjonell at det skal vel mye til at den går på en skrell, så du trenger ikke å dra innom en konfekteske på vei til Kristiansund neste gang. Nei da, jeg håper ikke det. Du kom jo fra en fotballfamilie også. Faren din, Ralf, han var jo en storskårer på KFK en gang i tiden. Du har det litt i genene. Du er til og med i familie med Christian Mikkelsen, trener til KBK. Ja. Det er vel kanskje sånn i Kristiansund at alle er i familie, eller? Det er drøye 20 000 som bor der, da. Så det er jo... Jeg skal ikke si at det er innanverd i Kristiansund, ja. Det er sikkert mange som hevder det, men det er små forhold, det er det, og alle kjenner alle. Så ja da, jeg og Christian Mikkelsen er søskenbarn, så vi har jo kjent hverandre lenge. Men det er noe litt sånn KBK er, og som dagleder, han Kjetil Thorsen, som har vært dagleder siden 2006, har gjort en fantastisk jobb. Han sier jo det at det er en kameratklubb vi driver. Ja. Og der man får jo det trykket på seg, skal man sparke treneren med at det går dårlig, men KBK drives på en litt annen måte enn en del andre klubber. Det tror jeg har vært suksesskriteriet også, med å få dette så bra som de har gjort med såpass begrensede ressurser i en liten by da.
Ja, for det jo noen utrolige resultater de har hatt de siste sesongene, altså de sesongene de har vært i Eliteserien, altså de har jo vært helt i toppen og kjempet medaljer og Europacup-spill og alt mulig, så det har vært litt sånn nesten, så du ikke tror det du ser. Ja, det har, jeg har jo selvfølgelig vært litt tett på og gjennom at jeg kjenner mange der, men det klart noen har kommet skikkelig tett på, så skjer det litt av årsaken nå, og det er de sterke verdiene og og den grunnmuren som er bygd over mange år da, det å bygge klubb på en god måte og få med seg hele Nordmøre, lokalsamfunnet, publikum og det kan kanskje sammenlignes litt med det OFK gjorde på starten av 2000-tallet som var så heldig å få være med på. Minner litt, faktisk. Ja, det minner jo på det, og så kan jo gå litt i bølga etterpå, så da er det viktig å være litt obs på de naturlige svingningene som kanskje kan komme da. Så. Og så er du jo nå gjenforent med en av dine gamle, ikke gamle, men Dan-Petter Ulvestad, som er jo en herdgutt, som jo også har fremstått som en bauta, og nesten blitt en Christian Sunner, vil man vel kanskje si, og stått frem. Hvordan var det gjensynet? Nei, det var Dan-Petter, og jeg hadde jo et godt og sterkt forhold i herd, så det var jo fantastisk å få jobbe tett med han igjen. Begynner nå å bli litt opp i årene nå, da, så han har nå hatt noen ryggoperasjoner, og vi mistet han jo dessverre store deler av vårsesongen, men han har nå skvisa seg tilbake, og det var bare å se litt på resultatene vi har oppnådd etter vi har fått han tilbake. Da. Det betyr jo litt, det gjør jo det. Så nei, vi håper at han holder litt til. Men vi vet jo det at... Får håpe han holder et år til, men det er klart han begynner nå og drar på årene, men han er seig, han Dan-Petter, og han tåler mye smerte. Det gjør han. Ja, det er litt sånn, og det blir jo en forrykende siste kamp. Jerv i siste. Nå vet vi jo ikke resultatene fra neste runde, men det kan jo bli, altså, det blir jo helt vilt, kan det bli. Ja, det kan bli veldig nervepirrende. Det kan det bli, selv om vi nå må ha fokus på Sarpsborg først. Så, det men det er klart at klarer vi å... Og vi har en borteseier i år, da, borte mot HamKam, så jeg synes jo det er litt lite. Mm-hmm. Så hvis vi klarer å vaske opp en borteseier til her mot Sarpsborg, så kan vi har det i egne hender, da. Hvis Molde gjør jobben sin. Så ja, det som er hovedfokus nå. Så, men nei, det har vært tøffe måneder. Jeg gleder meg til å bli litt stillere også. Jeg gjør det. Du får lykke til videre i jobben, og virkelig lykke til med avslutningen av sesongen for KBK. Det blir utrolig spennende å følge. Så tusen takk. Så får vi bare takke Indre Bane for i dag. Programmet presenteres av Sparebanken Møre. Programmet presenteres av Carvors. Programmet presenteres av Langvass. Programmet presenteres av Intersport.